Jeg stod og ventet på liksom, det siste svaret. Da, den siste gangen så tenkte jeg, det går ikke, nå går jeg hjem og legger meg, tenkte jeg. Jeg var så nervøs, og jeg tror jeg aldri har vært så nervøs i hele mitt liv. Gullet går til Nora Foss og Janne! Og det var så deilig å bare se at Marte bare skrek opp navnet mitt. Jeg var bare 100 med en gang. Det var utrolig deilig. Jeg følte at jeg virkelig hadde klart å gjøre det jeg... Altså det jeg ville frem til, altså. Og virkelig, altså jeg fikk jo mange meldinger av at det var supert, og det jeg tenkte før jeg gikk på scenen på Ørland, var vel egentlig at det her må fungere. At jeg håper virkelig at folk liker det her. Jeg kan bare gjøre det jeg pleier å gjøre, og det jeg gjør å gjøre mitt aller beste. Så håper jeg at hvis låta treffer folk hjertet, så stemmer den på Somewhere Beautiful. Melodi nummer 6, Nora Foss Aljabri, Somewhere Beautiful. The tree of healing grows. You sit now.